Det er meg, da. Bærekraft, hva er det? Det dreier seg vel om å utnytte ressursene best mulig, samtidig som man evner å se langt frem. Jeg har vokst opp med å spise opp maten min, utnytte rester best mulig, det er jeg veldig streng på, og aldri kaste søppel i naturen. Og veldig mye kommer vel tilbake til disse enkle levereglene. Langsiktighet og bærekraft er to sider av samme sak. Sundvolden jobber utifra en intensjon om bærekraftig drift gjennom generasjoner. Våre verdier er raus, engasjert, tett på og vågal. Visjonen vår er å være elsket av våre gjester og beundret av våre konkurrenter. Vi har vært vågale og investert mer enn 300 millioner i bedriften i Svingen i Sundvolden, som har 100 ansatte og omsetter for rundt 110 millioner i året. Det er ikke gitt at et stort konferansehotell har livets rett bak denne SO-stasjonen her. Vi valgte å bli svanesertifisert i 2011. Når vi først skulle gjennom prosessen, valgte vi det vi oppfattet som den mest krevende sertifiseringen. Her ser dere Helga, som vi kaller ensileringsmaskinen vår, som omdanner alt matavfallet til et jordforbedringsprodukt. Vi forsøker kontinuerlig å få ned mengden matavfall gjennom bevisstgjøring av både medarbeidere og gjester. Mindre tallerkener og måling av mengde matavfall per gjestedøgn. Ozonvann er noe nytt vi har installert i høst, som skal erstatte mye av kjemikaliebruken i renhold, både på rom, og på kjøkken og i anretning. Dette vannet virker mer desinfiserende enn klorin, og er også sunnere å jobbe med for renholderne og bedre for det generelle inneklimaet. Pelletsentralen ble tatt i bruk i 2010, og sørger for oppvarming og varmtvann til hele hotellet. Pelletsen kommer ifra Hallingdal, og bilene som frakter går nedover med pellets og oppover med kraftfôr. Vi er stolte over å være et klimanøytralt hotell. Deler av hotellet er verneverdig, og i 2012 fikk vi tildelt Olavsrosa for ivaretagelse av den gamle hovedbygningen og steinbygningen fra 1700-tallet, for god tilpasning av nyere bygningselementer og bevissthet i formidling av stedets historie. I 2008 vant jeg den norske arbeidsmiljøprisen. Den skal være en påskjønnelse for systematisk og målrettet innsats for å utvikle og forbedre arbeidsmiljøet. Det legges også vekt på at resultatene og erfaringene som vinneren har gjort er av allmenn interesse og kan videreformidles til andre. Bærekraft inkluderer også at vi som bedrift evner å ta et samfunnsansvar. Vi har valgt å gå inn i to prosjekter som vi følger over tid. Først er det bofellesskapet på Elstangen. Her har Maritastiftelsen fått låne et småbruk av oss for å skape et hjem for unge menn som trenger en ny start. Jeg føler at vi har klart å skape en vinn-vinn-situasjon. Husene står ikke lenger tomme og forfaller slik de gjorde før, og siden oppstarten i 2012 har 7-8 unge menn kommet ut av en negativ spiral med vold, rus og kriminalitet og etablert seg med familie og arbeid. I Hole har vi en engel, pleier jeg å si. Hun heter Iselin Huseby og har startet sin egen veldedige organisasjon, Time to Act. Som det andre prosjektet vi bidrar til, har vi sagt at vi skal gi 150 000 over 3 år til drift av skole og dagsenter utenfor Nairobi, i samarbeid med Iselin. Skolen, som heter The Overcomers, ble startet for de mest trengende barna i Kibera-slummen. Her vet vi at alle pengene kommer helt frem. Jeg tenkte det var litt morsommere med film, litt så sent på dagen. Kan jeg bla videre her nå? Nei. Ja. Da, kort oppsummert, da, som bærekraft, så tenkte jeg, hva skal jeg ta? Eller, det er det tre ting jeg valgte å fokusere på for vår del. Det er jo da hva vi gjør for å minimere avtrykket vårt klimamessig. Og så er det hvordan vi jobber med å skape og bevare gode arbeidsplasser. Og så er det det at vi skal også evne å ha et overskudd til å være en, ta et samfunnsansvar. Og så fikk jeg jo spørsmålet da, er dette lønnsomt? Vi har jo, det er jo veldig hyggelig å bli bedt om å snakke her i dag. Da tenker jeg kanskje at vi over tid har gjort noe riktig, for vi har jo valgt å ta disse investeringene over tid. Og startet jo allerede, ja, jeg begynte på Sundvolden i år 2000. Og om det er lønnsomt, alle vet vel at et godt arbeidsmiljø er lønnsomt. Jeg vil også påstå at alt det andre vi driver med innenfor vann, strøm, sparing, altså kjemikaliesparing, selvfølgelig er også lønnsomt.
Man kan si at det som trengs for å investere i sånne type ting som pelletsentral til 9 millioner for en enkel bedrift som oss, da må du ha litt hjerte og lidenskap med deg, og så må du tenke langt. Og det er jo ofte kanskje problemet for mindre bedrifter, da, at vi tar de store løftene med. Her har vi klart det sammen med Ringerikskraft, hvor vi da betaler ned denne sentralen 20 øre per kilowatt. Så det tar oss ca. 12-15 år før vi har betalt den ned. Da. Så er det jo både morsomt, både som Kristin Krohn-Devold og Freya Choice her var inne på, at vi klarer jo ikke å jobbe fortere med vårt miljøarbeid enn det gjestene tillater. Vi skal jo være elsket av våre gjester, det vil si alle dere. Og man forventer jo egentlig i dag å kunne gå i tynn bluse eller t-skjorte, helt uavhengig av hvilken sesong vi er inne i. Og det vil si at det er veldig vanskelig for oss å gå foran. Altså, sånn som jeg sier, også, når du har laget grønne buffeter og sånn lenge, og du ser at folk vil ha bacon til frokost, altså mat sier mø, var det en gjest som sa til meg, selv om jeg prøver å si at her vil jeg helst servere bare kylling og fisk til lunsj, eller jeg prøver det, jeg har prøvd det lenge. Så du må bare innse, Cecilie, at mat sier mø. Så det at vi klarer ikke, og vi kan ikke heller liksom være for mye belærende og oppdragende. Vi er helt avhengig av samfunnet og den generelle holdningen som er til, og man har også litt sånn tendens til, føler jeg, at når man er på hotell, så er det liksom litt mer anledning til å frotse og trenger ikke å holde de der strenge reglene du kanskje gjør hjemme. Og det skulle vi ønske kanskje ikke, sånn som her, hvor er skampen? Vi prøver jo også som Choice også å unngå, altså selvfølgelig alle disse tingene som vi ikke. Så det jeg sier er at vi kan foreslå, og vi kan tilby, og vi kan tilrettelegge, vi kan sette ting i riktig rekkefølge, men vi kan altså ikke tvinge gjestene våre, for på hotell så skal man være for å kose seg, og vi er jo helt avhengig av, som sagt, at gjestene elsker oss, så derfor er vi helt avhengig av dette samarbeidet. Det som jeg er litt opptatt av å få sagt i dag, når vi endelig har en del fra staten kanskje til stede, så synes jo jeg personlig, jeg er født i 70, og som Are Kalve var litt inne på, altså, jeg synes jo det har gått veldig tregt før det har kommet noen reelle krav til miljø, til bedriftene. Alt for tregt, og det har jo også da tatt alt for lang tid at staten prefererer de bedriftene som faktisk har tatt de miljøvalgene og investert. Så det vil jeg jo si at det er jo noe som hindrer at folk kan ta disse investeringene, når du på veldig lang sikt ikke kan se at det er lønnsomt heller, for staten som en veldig stor innkjøper ikke prefererer disse bedriftene. Så jeg mener at krystallklare krav, som da igjen skal foretrekkes ved statlig innkjøp, det er veldig viktig. Så er det veldig viktig at vi får til disse rammebetingelsene, sånn at vi klarer å skape gode, trygge, inkluderende, som hun var inne på. Jeg tror vi er blant de bransjene som kanskje inkluderer flest innvandrere. Og igjen så er jeg også veldig opptatt av, vi, sånn som oss da, vi er norsk eid, og jeg må komme med et hjertesukk til da. En av de store tingene som gjør at vi kanskje i fremtiden ikke klarer å konkurrere med sånne som Choice, som ikke er eid eller har litt andre eierstrukturer enn oss, så har vi denne formuesskatten som gjør at det er vanskeligere for oss å bygge opp egenkapital og klare å gjøre disse investeringene som vi må. Så skatt på arbeidende kapital er også en veldig stor utfordring for oss. Takk for oppmerksomheten!